Nå er det jo tid for å ta på juleøl. Juleølet er da brygget med litt einer eller brisk. Det er også brygget med litt juletre. Så siste minuten i koking, og så putter vi opp i toppen av et juletre. Så går vi rundt om en enebærbusk. En enebærbusk eller juletre kan kanskje skape litt julestemning, også i øl, slik som her i Valdres Gardsbryggeri. Men i dag er nok granbusken en av de få lokale ingrediensene. De fleste råvarer i norsk øl er nemlig importert. Men nå skal det norske ølet bli litt mer norsk. Grunnen til at vi er i disse lokale som vi er nå, det er i Valdres Gardsbryggeri, det er at vi hadde en kar som hette Tor Einar Rogne, som var, han var jo grunnleggeren til Valdres Gardsbryggeri, og han var også idémakeren bak et prosjekt der vi skulle se på muligheten for å kunne produsere norske råvarer til et norsk øl. Forskere fra Norsk institutt for bioøkonomi, NIBIO, ved Løken i Valdres og Apelsvoll på Toten, prøver ut både norske sorter av korn, humle og urter til ølproduksjon. Med på laget er også bryggeribransjen med 16 større og mindre bryggerier samt hjemmebryggere. Vi har drevet med ølbrygging i dette landet i borti 3000 år. Og en gang var det sånn at hver gård hadde sine oppskrifter. Det var et helt utrolig mangfold når det gjaldt både å bruke råvarer, altså enten det var forskjellige kornsorter, urter, bær, humle. Dette mangfoldet ble på en måte borte med industrialiseringen. Det som er lokalt er vannet og tilsetning i ølet. Det er det. Ellers er det fortsatt slik at vi er avhengig av å importere mye av det vi bruker i ølet, både bygg, vi bruker kun bygg, og også humle er vi avhengig av å få importert, eller kjøpt i hvert fall fra importører. Prosjektet Smaken av norsk øl er støttet av Forskningsrådet og skjer i nært samarbeid med bryggeribransjen. Her har forskere og bryggere nærmest startet på nytt. Nei, for det første så måtte vi jo da lære mer om dyrkinget til spesielt de gamle sortene. Og for dette med norsk malting, det har vært feil med å gå i glømmeboket. Og Marte som sitter ved siden av meg her nå, hun har vært med å skaffe ny kunnskap om selve maltingsprosessen. Og vi har bygd opp et lite mikromalteri på Løken, der vi nå har maltet til kun dyrka her i området, og også kun dyrka andre plasser i landet. Dette med norske bryggetradisjoner og sånt, det er jo også noe vi ser i en del andre land, at i tillegg til at den der amerikanske craft-trenden på en måte ligger i bånd, så er det kjempestor interesse for å bruke lokale råvarer og grave seg ned i lokale bryggetradisjoner og ta opp et håndverk som var i ferd med å bli glemt, fordi det fantes bare som overlevering fra generasjon til generasjon rundt omkring på gårdene. Et maltsøtt øl som det vi brygger er på forhold til også da, ikke gammeldags øl, men en øl sånn som ble brygget før. Vi har helt bevisst styrt unna nye trender med IPA og alt mulig. Vi prøver heller å dyrke fram gode smaker i det ølet vi selv lager. Humle og urter er viktige ingredienser for å sette smak. For humle var kunnskapen om dyrkingsmetode nesten godt tapt. Så der har vi også i samarbeid med forskere på Apelsvoll, og spesielt om Mette Gold Thompson, vært med å utvikle kunnskap om både hva slags kloner til humle som kan være aktuelt å dyrke, og hvordan denne dyrkingen skal foregå. Og den kunnskapen der har det også vært stor interesse for. Urter er en annen viktig ingrediens for å sette smak. Også her er det samlet inn kunnskap om hvordan de kan påvirke smak og kvalitet i øl. Prosjektet det avsluttes i år, men det blir jobbet videre med publisering og det å formidle den nye kunnskapen. Nei, vi merker jo at vi har bryggeindustrien med oss, og de er absolutt interessert i å bruke norske råvarer. Utfordringen er jo kostnaden ved norsk produksjon sammenlignet med importvarer.
Det er helt urealistisk å tenke seg at hele norsk bryggeriproduksjon baserer seg på norsk malt. Altså, da måtte man lagt om landbruk totalt, og det ville vært snakk om milliarder av kroner. Men til mindre batcher, småbryggerier, lokale produkter, så er det absolutt realistisk. Altså, malting, behandling av råvarer er kostbart, men betalingsviljen er stor, og dette ølet er jo allerede dyrere. Så vi kan tenke oss at både små og store bryggerier kan lage øltyper, batcher, brands, som er basert på helt eller delvis norske råvarer. Så da kan en kanskje skåle for en fremtid, der flere får smake norske råvarer i norsk. Ja, det var det, ja.